Jeg finner en halsen fra Sarepta i morgen, og det var så løys. Familieleva 2 begynte i år, og jeg vet hun ender mye kvalitet. Det mangler en startfelt til levene. Godt om øyne 6 folk kommer og træt. Bygge at dette må komme på plass, og det onker som her, og kjenner onker som kunne fære vester, så ringer til Frøyker 28-4, så får jeg det høyre fra henne hver det i rockvitter i køkken og oppvarsen og medrøtlen til her det mangler. Vi har skilt av henne. Så det dere nok som etter. Takk for det. Ja, god morgen. Da vil det være sammen med dere i morgen og minnast Herren. Herren har lagt mer av hjertet et brott, velkjent brott ur Markus evangeliet kapittel 2. Medan de slår opp, så frødde de med sørste vikskiftet av her. Jeg var ikke, de unge samlet oss sammen, samfunnsstevne, og jeg var så nekra ferier nere, og da frødde meg at sørste de unge kom sammen om Jesus. Samkommer rundt heimen og land det hungre etter det som vi sørste i fargen. At folk vil komme sammen, unge folk vil komme sammen om Jesus. Så vi da sannelig nekka takka Jesus for det, og gode for at de unge vilja gjøre år i hans herrans. Bøn okkara, og til min avhøydan samkomne i morgen, og bøn min må være at han, at god, at Jesus rører hjertet til oss unge. Det ta kommer til overgåndslige seg inn i hjertet til oss unge, og til for vi og til å leve et liv. Og han skal løye deg i alle ræver. Og til det som vi da kommer sammen om i morgen, til det at Herren, Jesus, har vunnet oss i alle ræver. Vi jo hans herre bød, og han har givet sitt egna lov for at vi skulle være hans herre åkne i alle ræver. Så dette nekka som frøttestiver og som jeg har gledstiver til alle vikene, men det sannelig også et bønarevne, og det ikke også lota av tikkene, at det må bli bønarevne til okken som samkommer, at vi legger seg unge framfor Herren, dagliga, at Herren skal gripe inn i gjørstotøret. Vi i ferden i Jøknon Markus evangeliet. Da jeg var nere i Skottlandet og en bibelskola, så hadde vi Markus evangeliet framfor okken. Og det som jeg minnes mest fra den bibeltømmen, det var det at disse læreren alltid sier, near the Sea of Galilee. Han ble via å si det, near the Sea of Galilee. Han sier det hver for vi hadde en tøyma, så sier han det, near the Sea of Galilee. Og det ble lukket som en motto for klassen som han heier. Og til det som jeg kjenner Markus evangeliet, vi suttja nek henta near the Sea of Galilee. Vi da vært i jøgnen første kapittel, og det har vært sikkert også til vi i han 8, men jeg også ferdig i 17 kapittel, eller annan kapittel da nok. Her og i det stendet fra første verset så løys. Nekrar det 17 fører han atter inn i Kapernaum, og ta spurtest at han var heima. Ta kom nøk felt sammen, så at det roma oss ikke langer. Heldre ikke utanfor dittner. Og han tala i året til torra. Tar kom og ta til hans herre vid lamnon manne som var båren av 4. Og vi hadde slupp ikke fram til hans herre for mannfjöldene, tog der tætje av her som han var, brot og hål av, og sutt og nye sjansene som en lamne la av i. Ta Jesus sa trygg torra, sier han vi en lamna. Soneren, sintertunner er fyrirgivner. Nå saut og nekre av henne skriftlærde her, og der hoksa av gjørsten sønnen. Hvor taler hessen så? Han spotta god. Hvor kan fyrirgjiva synder utan øyn? God.
Vi det samme kjente Jesus i andasunnen at han huksa og sov i seg selv. Og han sier vittar, hvor huksa det tatt og gjørst om tikkere? Hva er lettere at sia vi en lamna, syndertunnar der fyrtjuvnar, edle at sia, røyste, takk songtunna og gakk. Men fyri at tid skulle vite at menneskesåneren har valgt av hjørne at fyrtjuva synder, sier han vi en lamna. Jeg sier der, røyste, takk songtunna og fer heim til tunn kjåls. Ta røystest han, tåg vi ta samme sånnsna og fer ut for egen allra, så de var öll offeren og prysa og god og søtto. Aldri har vi sæslukt. Vi tar langt å se i første kapittel at Johannes Døybaren som kom at gjøre veien til røyer for Jesus har sagt ut i øyemørsene, gjør i herren om veien til røyer javne gøtransere. Og det ble sagt så løys at han var i øyemørsene prætika i omvendinger til syndafyrgjøving, og alt jo det og alle Jerusalem for ut og var døpt av honom, og Jordan og gjort av syndersønner. Jesus sier så eisne 17, ta i Johannes er sette fastor, og ta i han i Galilea, sier han så løs, tøyen fullkommen, og rydde Guds kommet nær, omvende tikkun, og trykk vi av evangeliet. Jeg husker ræfølgen her, omvende tikkun, og trykk vi at evangelium, og trykk vi evangeliet. Vi sutja oss til at ta i første kapittel så kommer han og han samlas og nekrar menn. Det blir han til lærersvennerne her. Og ta han i Galilea og ta fer inn til Kapernaum. Og han fer inn i synagogene og lærer her. Og det var slittner av undran om lærer han sa. Han lærer som en som har kraft, har vald. Men han lærer ikke bare i synagogene. Han øsne grøye folk. Og vi sutja oss til at han får inn til Søymen, og her han grøyer vermaurna. Og til han ligger ved febre, og hun får opp, og hun borrer i fyrir at han har etter underfullt, det er sutja under. Og hva er det samla folk rundt om Jesus? Og hva er det som så har samla disse folkene rundt om Jesus? Jeg har en ildgrunn om, og det er råkning vi tid halte, at det er ganske mye undrende som har samla falskene rundt om Jesus heldre enn det som prætika blev av Jesus selv. Og det er det som vi da øyne byrja vi i ørenkapitlet. Det er at han er jo færen bostor, og bort åren han kommer inn, og da byrja i ørenkapitlet, tar han være ute, og han er grøtt av en spedalskan, og en spedalske som er livet et ansammalt liv, borte fra ødlen han slipper, han vil røyner, fullstendig røyner, han får et fullkomlig nytt liv. Jesus sier til oss løgne årene vi, en da spedalska, som vi ofte har sjálfur sutt til at du ongon sier nek om hetta. Fær av sted og let presten syna til og offra for rønsan tøyna, til i Moses og Raset, ta imot vittnesbord. Men kvært som han klarer ikke å halda seg. Det sprøyes vuja om at han har grøtt den spedalska. Og så tar han som kommer inn i Kapernaum, så er det et urslit avhysnir. Det spørs på en av året frattest at Jesus er kommet atter inn til Kapernaum. Han var hver mann affæra, fer han inn i synagogene læra, fer han agerer nek inn i synagogene. Her stender at han var heima. Hver han er heima, det vet jeg ikke, men det kan være at han fer inn atter i huset her til Søymene. Han har kjent seg heima her, han ble oppvartet som om han var heima. Han er så gusher inn i en heime i Kapernaum. Og huset er asbreen. Her släpps det ikke folk inn, så nek folk er rundt om Jesus. Og vi leser også til at utanfor var heller ikke plass. Så at Jesus, han er jo vært ivor, man slett slå frem et, som Jesus er. Og det kan være tog Jesus har sagt det her, og han har sagt til henne spedalske, at han ønsker, altså han skal halda seg friallian, og ikke til at folkene det tosto til. Folk har nekve lendgjøyde til, og de kommer vi ætlande som har sjuk og alt det der, og det er jo fyllt dem. Og ta kom i hos om dette, dette
det som folk her kommet å løyta Jesus oppfyrer, eller det noe annet. Det at vi leser i øren verset i kapittel 2, stend såleis. Ta kom nekk folk saman, så at de roma oss ikke langer, heldur ikke utanfor dittnar, og så hette det sørste i øren verset. Og han talar i året til torra. Og han talar i året til torra. Hetta var høvus endamålet til Jesus. Det var hetta at han talar i året til torra. Vi så langt i første kapittel ta Johannes døybarne setter fastor at Jesus sier hetta: «Tøyen kommer nær, og rujtje Guds kommer nær, omvendte tikkun og trykk vi av evangeliet.» Han byrja langt å ta at pratika året, evangelium Guds. Vi leser jøkken evangeliet nekv under. Alla venner er noe under, folk kommer og de hava skavancher, elendighet, og Jesus kommer og grøy deg. Men hetta her er det som Jesus er kommet til at pratika år. Han talar i året til torra. År lufsens. Hvis vi kvart kjente apostlarna, og i Apostlasøvne kapittel 2 kjenner vi disse i 2 tjejer til det stendet såleis. Hette tar jeg i Peter er stigen fram av kvitsen, og så stender her i kapittel 2, vers 6, og tar der hørt og hetta, stakk det tar i hjertet, og tar skjøtte vi Peter og hinner apostlene. Tid menn brøver, hva skulle vi gjøre? Peter sverre i døymon. Vente vi, og øyne hver tikkere lete seg døype i navnet i Jesu Kristi fyrtjøving syndene, så skulle de få hele andan. Tog til tikkare i lyfte, og til bøden tikkare, og til ødel som lengt bort er, som mång som Herren god okkara kallar. Og så hetta, øysne vi mångon øron vittna i han, og anvendte deg og sier, lete tikkon frelsa fra hese rengvørg og at. Hette det som apostlene tog etter Jesus. Ta Jesus samlar apostlene saman, han byrjar langt i vers 8, og teket øysne i kapittel 2, hver tog apostlene visser. Tar tog året som Jesus pratika i. Og hva var det? Det var en pratika om omvending og om trygg av Jesus Kristus. Fyrtjøving syndene. Det var pratika. Det var år lufsens som apostlene tog og visser. Og som og to øyne i øya i det tid. Vi er sett inn i heimen tid til å pratika år lufsens. Det samme året som vi leser i øren verset her på i øren kapitlet, at han tala i året til torra. Tu som er en tryggvande, tu som er har funnet synder til når fyrtjøvner, vi er sett til dette samme. Og i Filipperbrevet kapittel 2, Kyrstans ende såleis, gjer i alt utan a knarra og utan at ivast, så tid kunne være luta leis og røyn, og lastande bøttengods, vid som kom saman i morgen og minnast Jesus videre bøttengods, tog at videre vunnen av årlufsens. Så at tid kunne være røyn og luta leis, og lastande bøttengods, mitt og rengvørgare og øvjare i at, så tid viser at ikon mittlom torra som himmeljøs i heimen. Videre sett inn og i myrskan heim som himmeljøs a skuina opp. Og så sier han hette her i vers 16. Og halda fram år lufsens. Og halda fram år lufsens. Enskon stender holding fast. Mer til rås av det i Kristus at jeg ikke har runnet lunches, og jeg heldur arbeid lunches. Så at vi skulle lyse opp, og i en myrskan heim, så øya vi som bødengods å halda fast vi heter år lufsens. Nå, atter til kapittel 2, så leser vi til at Jesus taler dette året til deg. Men her slipper han ikke fram med at, men så leser vi om, her er 5 manns, eller 4 kommer brenn, eller her er nekre menn, disse 4 mennene ber en lamna mann, til han kan ikke genka. Sjående
Og tar släppas släck fram med att man släpper en gång in i hus. Och vi suttja til at disse mennene tar setast ikke attor, tar finna en æra løsning, og husene tar av døvun nok haft, vi suttja det ångt i Europa, i Spanien, eller ångt den her løy, suttja det ofte trapper opp etter sugen av husene, opp av loftet, her man kan få seg en svela, eller sove, eller hva det skal være, og til nok være så løs i husene her på en løsning, at man er sloppen opp av tætje, utanfor hus, en trapp vi upp i sugen av husen. Og til det som mennene gjør. Og til nok være løyr eller et eller annet om man har tekjen her, og tar gjør ikke med enn at tar for å greve, så at tar kommer få hål nere av tekjen. Og tar i hålet kommer av, så suger der sjansene nye til her som Jesus stenter, midt i alle mannamygd. Tid, ta i vidstand en andal i en bardeia. Ta i folk vera løyd til Jesus, så for helt sikkert at vera foringar. Jeg kjenner det i min løyve, og jeg visste ikke at du kjenner det i din løyve. Du kallaver til å vittna for Herren, så kunne vi kjøtt lista 5 foringar. Kjenner han ikke noe vel, han forhalten bortur, allan veien såleis. Det tog at det kommer til de andalige vidskiftene, ta her vid en sterska møtståmann, og det Satan sjálfur. Hese 4 menner hadde foring. Det var en veldig mannfjöld. Torgon Gossak, hva skal jeg gå? Det rikker ikke for Jesus i det. Vi må for en annan det. Men hese vinene, tar sjå foringarna, men tar funnet en allåst. Og tar gjør det som tar vår kattlærer til. Tar vil du hava mannen fram til Jesus. Gå og tid, og i veikene som kommer, for jeg videre komme foringar. For jeg komme foringar. For jeg gjør som er som venner her, eller for jeg sier, at vi bor i alle veikene etter. Hva sier det? For vi sier ofte at det som kommer i dre, kommer ikke i le. Så det er det vi andalig en vidskift. Det som ikke kommer i le, eller det som kommer i dre, kommer ikke i le. Og så er det, og det var et Satan. Så Satan setter opp foringar for mer, og i vikene som kommer. Jeg glad for det, at jeg var i syndene, at jeg hadde viner som ikke ivest og jeg hadde 20,5 foringar. Men hese viner var lytner. Gå og tid, jeg en slike viner som hese, eller hese fyr. Jeg har foringar, jeg kunne godt gjort til en annan vei, men jeg vil gjøre det. Gå og tid, til det som alt dette gonger ut på. Hvis vi leser fra øren kapittel og nøkre kapitler fram, så suttjer vi det skriftlært. Nå er det et strøy om her Jesus vil sette ordet opp. Er det skriftlært da? Ivervølden, den religiøse ivervølden i Israel, setter det store kanoner fram til at Satan ønsker å bruke seg mennene, det skriftlært da, til å skjøte til nye som er kommet fra god til selv. Det suttjer vi fram etter, og i sin 3. kapittel. Man setter det fram og for å skjøte. Og det er det som vi ikke skulle være blinda i fyr. Vi er jo akkurat lykke en andal i en bardeia som Jesus var her nere. Hvor til det saler som det bardeia omheppet. Og det er også i det. Så det som jeg får i bors urisen er 4 måneder her på en. Jeg kan takke for de 4 vinner som jeg har haft i min liv. Så jeg kom som en sin lamne og fikk et nytt liv. Vi heier tar 4 vinner. Tar av helt sikkert foringar. Men den store spurningen kommer her, og jeg til tikkene i morgen i rette. Om jeg er en av dem om 4, og jeg har foringar, hva gjør jeg så? Løyde etter en løst, eller sier jeg at vi bor til en ærf. Jeg vet at jeg ofte har sagt at vi bor til en ærf. Men etter en anmenning kommer her om at dette her øyer at takkast i allværet, og i munnen liv, tog at hendet ikke som lamna enda deg. Disse lamne fikk et totalt nytt liv dit. Han var fullstendig hjelpersleser.
Men han fikk et nytt liv. Han fikk ikke bare forløgene atra genka, men han fikk synder sine fyrtjønner. Og jeg tror vi tar Jesus og sagt til den mannen her på en. At synder tunner tar fyrtjønner. Hvis vi leser jo noen flere evangelier, at det kjentes av brått gjør noe i Johannes 9. Her så ikke en mann. Og alle rundt om i Johannes 9 sier at hvor han blind? Altså det foreldrene til honom? Altså det var en vanlig oppfattan av hessen døven at var det en skavanker eller lentjøyd, så var det årsaka av en ersynt. Prøv å hikke rundt om det. Vi så ikke at øyne ut i fromskåen eller hva det er. At det åtte landa, så det en årsak til. Enten hever appen gjørst åtte landa, eller hin gjørst hit. Vi så ikke hos jo folk bytja opp her at det øyne eller andre årsak til hos lentjøyden. Hvert halda til sin mævren over hårstutjøkken, alt sitt liv han li her og sånt. Og folk har hoksa, her er helt galt, her det ikke utan grunn til at sånne mævren lagt av her sånt her som han er. Men hoksa det kan ta at Jesus har sagt det sier åren her på et, vi er den mannen som er lemmen her på et. Så når en sintertunner er fyrtjønner, det er fantastisk hos mannen at hørste at sinter hans er fyrtjønner. Og han sier at her vi den lamna mannen her på en, så sutja vi til at for skriftlar du bøyna veien, og til nå sier at disse kanoner som er sett her fra de religiøse ivelden i Israel er sett her mot honom. Hvor taler hessen så? Han spottar god, hvor kan fyrtjøva sinter utan øyn, god. Det er rett. Hvis du hittar åren om Andanar sutja bøyna veien at ta i aurøynar andar i kapittel 8. Ta vita vel hvor god er og hva kraft Guds er. Men det er skriftlært, ivevøld, merker slett ikke, og så er slett ikke kraft Guds her på en. Tar færre bøyna veien til lovene og det som tar av Lise og alle regler og sette det opp, og hese mæren passer slett ikke noe etter. Det er blasfemi, sier det. Men anden, eller ande Jesus her, ser dette, og han sier, hvor hoksa dit dette og gjørs noen tikkere? Kvært er lattere å sige vi en lamna, sintertunner til fyrtjøvner, eller røyste, eller sier, røyste, takk sångtunner og gakk. Nå er det ikke uisen her, men hetta kommer atter til hvor Jesus taler i året til tar fra fyrsten tog av. Og hetta er et attervendende evne i alle skriftene om at mennesker hittar til som man ser, men God og Jesus som fører om ser hva hjertene bor. Vi vet øyla vel, og Guds er verdt å ta i et kjentaste skriftbrottet til nok hetta, og Herren sier ved Samuel til han skal takke ut hikk ikke etter hvordan han ser ut eller hvordan større han er. Jeg har rekan. Jeg hikker ikke etter tog som menneskene hikker etter. Tog menneskene hikker etter tog som er fri egnom, skoan. Men Herren hikker etter hjertan. At det er en grunnleggende moner av tog som er til heimen og tog som er til Jesus til antallet. Ikke dult for god. Da vi vil lese, og det er det som og det er det som er paradoks i uødelnes nere. Disse skriftlærde tid, disse skriftlærde skulle være garanteren for et antallet liv i Israel. En trygg og en god som er valdarødlom og som er først Israel, ur treala halde, inn i et lova i landet. En trygg og en heilig god. Hva satt vi som menner her? Hva måtte Jesus gjøre tid for at han skulle manifestere sin myndeløyga? Til at jeg vil lese og ta kjenne dit sikkert utan at, men jeg leste fyrir dikon, og til at jeg kjente brått i kapittel 11 i Hebreabraunen, og så leser vi der, trygg er fotl vissa om te som vånaverer, samføring om te som ikke sast.
Og så helge hei det i tøtjene kjassar i morgon, vi trygg fæta vid at heimeren skaptur vi åre gods. Så det ikke av hinnon skjønnlige, det som sast våre til. Hvert hungrar heimeren etter det, at suttja skjønnlig prekk at God hever skapt heimeren. Åren det kommer fram, tryggva vi det ikke. Hvert får fram her i husen og tja Peter, hvis vi sier det i Kapernaum, tar skriftlar då tro ikke, for en tar sjå. Hvert sier vi, trygg fullvisse om det som vågna verur, samføring om det som ikke sast. Og det tog til områdende tid, at vi som bøddengods, at vi har en vittnesbord, at vi taler år løsens til okkara mennesker, og kunne manifestera God og i liv i okkara, og fortelja dem om at God en verleidje og i liv i okkara. Han har gjort en brøyting i min liv. Du sørst ikke gav med men heter en vittnesbord fra mer til tøyen. Heter årløsens. Til det og Jesus gjør det på. Jesus sier, vi hendan lamna mannen, syndertøyner til fyrtjønner. Og ikke såst. Hvordan sørger jeg om synder ble fyrtjønner? Vi sørger det ikke. Men for en blinda i en heim dit. For en blinda i en heim sier Jesus dette. Hvert lattere å si av en lamna, syndertøyner til fyrtjønner, etla at sia, røyste takk songtøyn og gakk. Og så sier han dette, men fire at tid skulle vita at menneskesåneren har valgt å gjøre når fyrtjøy og synder, sier han vi en lamna. Og det tog at grøyingen kommer inn i som bråtene ned. Jeg sier til her, røyste takk songtøyna og fer heim til den sjåls. Så røystes han og vi tar sama songtøyna og fer fri egen alder og det var öll offeren og prøys av god og så at du aldri det var særslukt. Tid. Sjålt at han har et her omvendast og skriftlar du ikke. Og ta det at den religiøse ivervølden ordentlig farlig. Trygg tid er nekka vi omvendingar gjør. Hvis vi leser bei Matteus, Markus og Lukas, tar vi da tåse øyne med omvending. Da vi kommer til Johannes, jeg tykker vi ikke er en tilvild at det er sett så det sammen. Da tåse vi om trygg, om nøye. Men det høyre sammen dit. Det er ikke en trygg var en høyre en god, utan du omvendet. Og i Johannes Kapitel 8. Og så kan det bli en røy men Johannes kapitel 8, vers 16 sier Jesus, blir det sagt såleis her. Til loven var given vi Moses, nøyen og sannløgjen kommet vi Jesus Krist. Nøyen og sannløgjen. Sannløgjen. Da Jesus bier fyrir sønnen, og Arna fyrir heim, og hinn større, og til i kapitel 16, og Johannes, da sier han såleis her. Tau sier til kon sannløygan. Johannes sier i første kapitlet, at med loven kommer Moses, nøyen og sannløgjen kommer Jesus. Og ta i endan av løyven, ta i Jesus bier fyrir sønnen, talar vi tar, så sier han dette. Tau sier til kon sannløygan. Ta tikkun til gagn at færre bostur, til færre ikke bostur kjem sannløgjen ikke til tikkara, men færre bostur men færre bostur skal jeg senda til knan. Ta i han kjemur skal han sannføre heimen om synd, rattvise og omdøm. Synd, rattvise og omdøm. Det er ingen chanser at det vil virusmett at hvis jeg sier vi en eller annan gå til Jesus Kristus deg for syndene kjatt her, trygg var han og du skal bli frelstur i alle ræv om vi kommer til slett ikke tror at han er en synder. Det er fullstendig å lykke mye i høttene kjatt og naturlig. Han er slett ikke behov for å bli frelstur. Han ser slett ikke, han er slett ikke iverbostur om at han er en synder. Hva skal en frelsa så til hvis man ikke er en synder?
Og det er. Hese mævren som ble båren her på, han var ikke i iva om at han var en syndar. Sikkert har han hørt det fra nekvun, jakken alt sitt liv om at han la av sønnsjen på grunn av synd. Og vi vet lykkes vel, hvis vi øll er verilige sånne møtdrokken sjølven, så vet vi at vi er syndare. Men tid, hese skriftlar til var så sjølvrattviser at det sjå at det slett iverhøver ikke. Og tog suttja vi et øysene, og til ta det ble farlig, til ta ble det hør gjørst og tid. Her i kapittel 11, vers 21, vi kan lese fra vers 20, i Matteus, ta for han av refsa bojenar, her flest og kraftar gjerir hansar av vår gjørdar. Ta for han, etter Jesus, ta for han av refsa bojenar, her flest og kraftar gjerir hansar av vår gjørdar, tog tar høtt du ikke vent vi. Så leser vi her i 21, Vaitar Korasin, Vaitar Betsaida, tog våre kraftagjernar som gjørdar i tikkun, gjørdar i Tyros og Sidon, høtte der lengsjane vent vi i Øsko, la sett i Øsko. Og så heter vers 22 i 11. kapitlet, Tau sier tikkun, Tyros og Sidon skal gengast her freiare domstegn enn tikkun. Og så heter vers 23, og to Kapernaum, og i opp littort limmas, og i deia rujt skal du støydas nyer, tog våre kraftagjernar som gjørdar og i ter gjørdar i Sodoma, hei i ter steg til hendan det. Så hør kunne mennesker være tid. Og da vi hugsa om Sodom og Gomorra, så den øyta mest avlevna hvor vi leser om i Gamla testament. Her Lottver, og det var lengt ut i synd. Jesus sier hei kraftagjernar som var gjørdar, Kapernaum var gjørdar i Sodoma, så hadde de vent vid tid. Så hør kunne mennesker være. Og det her, og det kommer til det andalige tid. Da det kommer til det andalige, da kan det være så hardt tid, at man strøyes det med. Man strøyes det med. Da jeg var se Jesus røst opp en lamna mann og en resongtid, og det ventet ikke vi. Og tid, tog det så løys at vi får ikke brøtt mannagjørst og jokkar egnostisk. Da det kommer til andalig vidskifter og i samkommet vidskifter hva det skal være, så verer ikke hjertet brøtt, utan det er Guds kraft tid. Guds kraft tåsa ur åri hansara og tåsa vi anta hansara inn i gjørsten. Til ta og god brøyde gjørst. Så hør så hardt manna hjärsta tid. Men det er en fantastisk bråtalje av suttja. Hesa 4 mennar som suttja neina tja, hesson valsikna jeg vine, tar teka hånd om det og bera han til Jesus. Og hese meuren fær fullkomelig brøtt løytid. Jesus brøyter fullstendig hans løyv. Og det ikke det, og Jesus har gjort for løyv i tjokken alle. Jesus har brøtt okkar løyv fullstendig av tid. Han har kolvet løyv i tjokken. Om du ikke var blivet røntsaver i blåen av Jesus, og tror jeg til igjen, så var du enda synden. Vi sunker denne gode sannsjen. Jeg kan ikke kjøre vi, men hver jeg for vi synger denne sannsjen, Jesus til blå til en rett for nå, så kom jeg minnes at fra Evald Sørensen. Evald er ferdig fra oss, men ta i lese i vers 2 her, ta i av folden hevjest hatt, til bostad mun i himmelbrott, ta ver hetta verja mun, Jesus tutt blå og rett for tøyen. Evald sang alltid en av sangen vid hjärsta. Og jeg mynde meg alltid ta i Evald er kommet mot himmelen, ta er han triv i en av sangen her tid. Ta i av folden hevjest hatt, tilbusa mun i himmelbrott, ta ver hetta verja mun, Jesus tutt blå og rett for tøyen. Og det er det som vi døysen stand om, og det er det som vi døysen kommer minnes om i morgen. Vi tar vært akkurat lykka støv og tid som hos mævren i Kapernaum. Vi lov okkara bølle. Men vi har også haft okkara 4 manns som har båret okkon til Jesus. Vi har nekva takka for.
I han jeg takka for. Men tid, vi har øysne folk som ligger undan okkon av sannsjon og i det tid. Men det heter alvorlighet. Alvorligheten til okkon. At vi lever og gjennom fallen og heimet dit. Det er mennesker enn undan okkon som halte alt stendur finast vel til. Men de vet ikke at det er ferdig med denne forteping. Færre det i rom utan av å rønne seg av Jesus, så enda det i forteping. Vi alle ræv. Måtte jeg se mine sång at bord, og selv om foringar er av mine løy, måtte jeg øsne funne en løsning, så at jeg kan bære vidkommende fram til Jesus. Til å være det båren fram til Jesus, og hjertet verilig er klart til omvending, og det venter vi fra syndontare, og be om fyrirgjeving, så vi møter Jesus dem, og Jesus brøyder løvdar. Det gjør han enn i det. Og det er dette som jeg bryr vi til en unge som vi snakker om, eller som jeg sier, som skulle være bønnerevne til åkken fremetter. Til dette at de unge, de kommer sammen og hona seg alt det her, men bøn må i tid, at disse unge må være rørt av Jesus. Det er moneren mittlen tar skriftlærdo, som var herrer, som stod i Jesus i møtetid. Det var ivervelden, men det var slett ikke omvendt. Det var slett ikke vakt. Det var ikke bøtengods. Hvordan skulle det løye? Falt ikke til god. Hette leser av omgjøkken atlan veien og i evangelien noen tid. Og tid at vi da kunne gått få. Folk som er i samkomne, som ikke er rørt av god, ikke er brøtt, ikke er omvendt, ikke er bløtt, og søker god og be om Guds hjelp og Guds kraft. Og tog i bøn med nøys nett, at de unge skulle føle hette, at det er øyne og kjenne hette, at det er øyne seg god, at det er god kommer inn i hjørstene, at det tar det blir andalet liv, og det tar at hjørstene blir brøtt. Jeg skal enda ved bøn. Himmel, kjære, vi takkar deg for i årtøyt. Takk for at du er han som brøyde liv. Vi takkar deg for disse frasøkene som vi leser om i Kapernaum. Mæveren var hjelpersleis, kunne ikke en gang søke til ved sin egne bøynen, men Herre God, vi takkar deg for at han er viner som hjelper han til tøyen. Hjelper oss som bøtten tøyene. At søkja viner okkara som endelig av sannsjon rundt hjelpersleis uten å være kommet tøyen og nomen av det her. Hjelp å kunne føre hese folk til tøyen. Herre, det er for forengar å komme, og Satan vet hva han skal gjøre. I hjertet munnen og i hoa munnen, så jeg settes at hjelp meg i hese vik som kommer, ikke at settes atter av forengar. Takk for at vi tøyner styrke vi kunne være sikrande. Takk for at vi som bøttøyne kunne få at han har forrett å være i verset tøyne, til ikke å bruke oss. Hjelp oss at være som er så fyr, så at mennesker rundt om oss får et nytt liv, være brøtt og være nomen av det her. Takk deg for i morgen at vi kunne komme sammen og minnes til, og hva det tog gjørst. Utan til, lover vi den. Men Herre, nå standa vi røyn og i tøynen rattfiskru. Takk for det. Vi ber deg om at du vil sikna sundagsskolen som verur, sikna til møte i kveld, sikna til dagen til okkon, vær til samkomna, og vær til ødlun, to vårskatik for ønstakur struyes vi legger okkon ødlu tunnar henter, bia fyrir landet, og tøym som høgt sett, og at avgjør som tikknar vera, og lover som vera sett her i gilde, må vera, vi tror vi vilja tøyn. Vi bia fyrir tøym og nøysene, sikna til okkon, vi det, i Jesu navn, amen. Kom vi synja nummer 1, en stutte sang. Takk for Gunnar. Nummer 1,5.